Snakkes presenteres av Tilsett Transport på hjul med gods og frakt. Og fargerike Breivika. Vi setter farge på dagen din. En del unge sunnmøringer mellom 18 og 30 år er hverken i fast arbeid eller i utdanning. Det kan være forskjellige årsaker til det, og at de ikke er plukket opp av det offentlige. Men nå kan bedrifter på Sunnmøre være med på å gi noen av disse her en mer meningsfylt hverdag gjennom prosjekt Medvind. Og der sitter du som prosjektleder, Heming. Du jobber i Brisk, som har mange års erfaring for folk ute i arbeid. Hvordan er hverdagen for disse vi snakker om her nå? Disse unge som ikke er i jobb eller heller ikke utdanning, det er jo blitt dessverre en stor målgruppe etter hvert. Altså ca. 10% av de unge er ikke i arbeid eller utdanning. Så det er ganske mange av dem. Vi er jo i kontakt med mange av dine, fra dine målgrupper i utgangspunktet, og beskrivelsen av å være utenfor er jo ikke noe grei. Mange av dem sitter og har for lite innhold og for lite mening i hverdagen. Så det å få en anledning til å være med i et prosjekt, det er veldig positivt. Å få litt innhold, mening og en retning på hvor du kan havne i forhold til arbeidslivet, det er kjempeviktig. Hvordan har de havnet i en sånn situasjon da? Det er veldig mange årsaker til utenforskap. Det vi ser er jo at det er ofte en blanding av litt sosiale utfordringer. Det kan være psykisk sykdom, det kan være fysisk sykdom. Og ofte har det også litt med nettverket ditt, at du har rett og slett hatt litt stang ut, litt uflaks, og havnet i en passiv tilværelse. Og da er det ofte vanskelig å komme tilbake igjen på egen hånd. Ja, nå er det Medvind som er titelen på dette prosjektet her, og hva er det dere ønsker å kunne bidra med sånn i første omgang? Vi ønsker jo å bidra med masse medvind i forhold til den retningen for ungdommen tilbake til arbeid og utdanning. Det er jo sånn at vi har alle en tilknytning, eller ønsker en tilknytning til arbeid, slik at vi ønsker da å gi ungdommen som er utenfor en mulighet til å komme i arbeid og utdanning. Og det er da OFK kommer på banen, men det er vel kanskje ikke på banen de skal få praksisplass, disse ungdommene som er her, Geir. Men hva er det de kan få bidra med sånn praktisk når de skal ut i yrkespraksis eller ut i arbeidslivet hos det? Ja. Nei, for det første, når vi begynte å snakke om dette prosjektet her, så kjente vi at det er et prosjekt som treffer rett i hjertet til OFK. Vi kjører et program som heter OFK Samfunn, som dreier seg rett og slett om OFK sitt samfunnsansvar utenfor fotballbanen. Og dette går rett inn i det samfunnsansvaret vi ønsker å ta. Så er vi en klubb som betyr mye for mange, og vi ønsker på den måten å bidra tilbake igjen til omgivelsene og til samfunnet vårt. Og hvis vi kan være en brikke i dette spillet her, for å hjelpe noen til å kanskje komme tilbake igjen i skole eller i yrkeslivet, så ønsker vi å bidra med det. Mm. Så hvorfor tror du det kan være ekstra stas da for å få en sånn type utplassering hos Ålesunds fotballklubb? Kan det være med å skubbe folk den lille prosenten ekstra, tror du? Vi håper nå det. Vi ser at vi har en posisjon i samfunnet, og vi ønsker å bruke den posisjonen også til det viktige samfunnsnyttige formål. Og det er klart det er en klubb med veldig mangfoldige oppgaver, på Kollane stadion med enda flere oppgaver. Og klart at kandidatene her har nok veldig ulik både interesse og kompetanse. Så jeg tenker at vi skal kunne finne formålsnyttige formål til de fleste av dem. Linda, er ikke dette et ansvar i grunn som det offentlige burde ta mer ansvar for? Hvorfor skal bedriftene på næringslivet ta det ansvaret? Jeg tenker at dette er ikke ungdom som er inne i offentlig støtte i dag. Og da har det private næringslivet i regi av Brisk og AFK nå tatt et initiativ. Og så har vi støttet opp om det. Og så vil vi ha med flere bedrifter på laget. Og så kan vi gi tilbake. Og det viktigste er jo enkeltindivider her nå som vi skal støtte og hjelpe. Og så er det gjort forskninger på at en person i aldersgruppa 19-62, altså det vi kaller yrkesaktive livet, da. Det er et samfunnsmessig tap på 15,9 millioner hvis man står utenfor arbeid i den perioden. Og så vet vi jo at unge i dag skal jo sikkert jobbe til de er eldre enn 62, så den økonomiske gevinsten med å få ungdom ut i arbeid, den er enorm. Går næringslivet på Sunnmøre så bra at vi har råd til dette her? Mange
du gjorde det veldig godt. Og det er jo en liten pris å betale, det er en liten inngangspris i forhold til det sosialøkonomiske avtrykket som man kan gi her. Da. Også som sagt, det aller viktigste er jo enkeltpersonen her som man bistår og hjelper. Mm. Det å ta litt av det samfunnsansvaret, og det har jo dere gjort, Geir, kanskje har fått god erfaring gjennom Gatelaget, som er et annet prosjekt, men det handler om det å vise ansvar. Ja, vi har ulike prosjekt innenfor OFKs samfunn, og der både Gatelag er ett tiltak, og Medvind er et annet tiltak. Så tenker jeg også litt fra et arbeidsgiverperspektiv. Så har du da behov for referanser på dine ansatte. Og her kan vi forhåpentligvis være gode referanser til de personene som kom inn her. Og vi har et stort nettverk med samarbeidspartnere, over 120 stykker i vår pool. Slik at hvis vi som klubb gjennom det prosjektet her kan være en referanse for disse kandidatene her ut i det store næringslivet i Ålesund og Sunnmøre, så håper vi at det også kan være en måte for at det skal være lettere for andre bedrifter å ta vedkommende inn i fast jobb. Mm. Snakker med drømmelag her. Du har fått med to samarbeidspartnere som i alle fall kan hjelpe dere veldig langt på vei her. Men det er jo tross alt opp til hver enkelt individ her. Så her hvordan skal du få deg, vekke deg til å få lyst til å være med på dette? Selv om vi har fått med kanskje det beste drømmelaget for å realisere Medvind, så er det et godt utgangspunkt. Det som kan være litt utfordrende er jo for ungdommen det å søke hjelp og innse det at kanskje trenger du litt støtte og hjelp for å komme i gang. Altså det som ofte skjer i et utenforskap er at du blir litt passiv. Du blir litt mindre sosial. Du blir litt, altså selvtilliten går litt nedover, og du kan bli litt sånn begrenset i forhold til hva du gjør. På toppen så har vi jo en pandemi som ikke gjør det enklere. Slik at klarer ungdommen å tenke sånn, ok, kanskje jeg trenger noe innhold i hverdagen. Kanskje jeg trenger noe som kan føre til at jeg kommer tilbake igjen på skole eller ute i jobb, så er prosjekt Medvind veldig riktig for deg. Et lite tips kan være å ha dialog med foresatte, med venner og andre i forhold til å få en liten heiagjeng som kan være med deg og backe deg litt. For det er en ganske stor endring å gå inn i og endre hverdagen sin inn i prosjektet. Mm. Men det er jo så uendelig med plasser du har heller til et sånt prosjekt som dette. Hvordan sier det ut? Hvordan kommer du i kontakt? Hvordan får deg ta kontakt? Det som er viktig for oss, det er å ha en veldig lav terskel for å ta kontakt med oss. Vi ligger ute på nett med en del informasjon. Vi er en telefon eller et kontaktskjema unna. Vi kommer i dialog med potensielle kandidater. Vi kartlegger gjennom en telefonsamtale for så å ha et intervju, et møte med deg for å snakke om Medvind, for å finne ut kan dette passe for deg. Hvis vi da blir enige om at jo, dette er noe som du har godt av å være med på, så kan vi tildele en plass. Vi har da 24 plasser i første omgang, og om det da vil bli større etter hvert, det er jo opp til næringslivet å være med på og behovet blant deltakere. Da. Det blir vel kartlagt ganske snart, men nå tror du har den første kandidaten ute i aksjon på Color Line eller på OFK? Det er veldig snart. 1. mars så ønsker vi å sette i gang Medvind på Color Line. Har du nok kandidater allerede? Er det noen som har meldt seg? Har du noen å ta ut av? Vi har jo holdt dette litt hemmelig i en periode, så vi slapp det nå for noen få dager siden, og allerede så er vi kontakt av snart 10 unge som på en måte potensielt kan bli deltakere. Mm. Nesten et fullt fotballag det, men det er nesten plass til to fotballag ute på dette prosjektet Medvind i første omgang. Og er du interessert i å vite mer om det, så finner du det på nettsidene til alle disse tre, både Brisk, OFK og Sparebanken Møre. Og er du som bedrift interessert, så tar du kontakt med Heming. Takk for at dere kom, lykke til med prosjektet, og takk for at du stod på.